jeg skulle ha doble pistasjofengsforkoblinger. 4-5. Hva var det de sa? Doble. Doble hva for noe? Pistasjofengsforkoblinger. Jaha, ja. Ja. De største, eller? Nei, nei. Nei, dritt dette bare ned i svære. Du har de vanlige. De vanlige? Ja, takk. Og 4-5. Ja. Kan du vente et lite øyeblikk? Jeg tror jeg skal spørre butikksjefen. Jeg ny her, skjønner. Du, det en mann som står her. Vær så snill, ikke kall meg du. Jeg har sagt det. Jeg ikke jo tilhenger av den unge pisketonen der. De kan bruke en helt annen de har å si de til meg. Vi skal ha en vennlig og hyggelig tone her i forretningen. De skal ha vi våre midler. Det er en mann som skal ha et eller annet. Ja, da får de ekspedere ham, ikke bare stå. Jeg vet ikke hva det er for. Ja, men de har gått på kurset deres, og de får sette dem inn i produktene. Ja, skal jeg ta ham ned for dag og dag? Hva var det det gjaldt etter? Doble pistasjeopphengsforkoblinger. At det var doble. Doble, ikke enkle, altså. Nei. Doble. Det var... Forkoblet. Jeg fikk ikke... Det her... Pistasjeopphengsforkoblinger. Av de... Hvilken type er det som... Den doble dobbeltgjengen er vanlig. Ikke litt nå. Nei, det blir for stor. De store. Ja, de blir så svære igjen. De, ja, det har jeg også. Ja, det har vi lagt om lager litt igjen. Det kan få vente litt øyeblikk på, så skal jeg snakke med... Vi skal ordne denne saken her. Det går så greit. Ja, vi har veldig oversikt her. Hva er det han snakker om? Det er ikke det. Men vi må da spørre. Vi kan jo få tak i gamle Karlsen på lagret med en gang, for han har jo sånn... Et øyeblikk nå, så er vi klart. Da var det jeg kunne stå til tjeneste med, min herre. Doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva sa? Doble. Doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva var det de skulle ha? Hva? Det var så blød! Pistasjeopphengsforkoblinger? De vanlige, ja. Disse her, vær så god, det blir 20 kroner. Takk for det, velkommen tilbake. Karlsen, hva var det han skulle ha av den herren der? Han skulle ha doble pistasjeopphengs på kopplinger, den herren der. Ja, og hva er det de brukes til, Karlsen? De brukes for dobbeltkoblet pistasjeoppheng. Ja, da håper jeg.